Vi ønsket å starte med automatiske trykker her på Trondheim lager, fordi vi så vi hadde veldig mange A til B-transporter. Primært skal jo de løse håndtering da, av pallene som kommer fra vårt automatlager på Jessheim, fra varemottaket vårt og ut utlastfelt. I tillegg så håndterer vi en del mellomlagring helgpaller på tørrvareavdelingen vår, samt hverdag. Og vi ønsker å kjøre en del frukt- og grøntpaller ut til utlastfelt. Vi har levert et agri-anlegg bestående av fem førerløse trykker. De førerløse trykkene er bygd på Toyota sine standardtrykker, så de kan også brukes som manuelle trykker. Det er fem maskiner som er integrert mot ERP-systemet til Coop, SAP. Der har vi en integrasjon hvor vi skanner strekkodene på pallene og får da sende inn informasjon til SAP, og så får vi destinasjonen. Så våre AGV-er kjører og henter pallene når operatørene til Coop aktiverer oppdrag. Henter pallene, skanner strekkodene, og så leverer vi på riktig destinasjon. De største utfordringene med å starte med automasjon i et manuelt lager er at det er et veldig hektisk område. Der må man ha et veldig godt samspill med mennesker og maskiner. Og for å få til det, så er det viktig med god opplæring. Det er veldig viktig at alle forstår spesielt sikkerhetsaspektet på de trykkene her, sånn at vi ivaretar det. Og det er også viktig å få en god opplæring, slik at man legger til rette for en god flyt. Denne installasjonen er unik på mange måter. Det er det største anlegget vi har i Norge, og kanskje også det største anlegget med manuelle trykkførere i samspill med autonome kjøretøyer. Vi har valgt å ansatte to driftsoperatører her i Trondheim som skal være spesialister på disse AGV-ene. Men det betyr ikke at de som kjører manuelt i dag ikke skal kunne håndtere AGV. Vi har også kjørt en full opplæring på alle på utlastningsområdet, sånn at de kan ta i bruk det verktøyet her. Vi har jo sett en enorm utvikling på lageret til Coop. Ikke minst på deres egen infrastruktur, deres egen organisering og en del andre prosjekter de har kjørt parallelt, som har gjort at orden og strukturen på lageret her i dag er noe helt annet enn vi begynte i 2016. Det stilles nå langt større krav til presisjon i alle ledd for oss. Helt fra drifta der pallen blir produsert og helt ut til utlastrampe. Det som er spennende her er at vi får automasjon til å fungere godt sammen med det manuelle arbeidet.